Programmet presenteres av Hardanger Bestikk, Gjensidige, Norsk Tipping og Forsa. Hjertelig velkommen til en ny utgave av Neste Generasjon-serien. Vi har I år igjen tatt turen til Sandefjord og Norwegian International Championship I badminton. Vi har altså tatt turen til Sandefjord og den store internasjonale turneringen da, Norwegian International, et stort, herlig arrangement. Vi har tatt en prat med Primus Motor Espen Larsen. Espen, hva det vi kan forvente å se her denne helgen? Her får vi utrolig mange gode spillere. Vi har godt over 200 spillere fra 25 nasjoner, hvorav veldig mange også blant de topp 100 ranka I verden. Nordmennene skal få det tøft her med andre ord? Ja, vi har fremdeles veldig unge spillere, og de på vei opp og spiller og bedre utvikler seg år for år. Men det skal mye til om vi har spillere igjen I semifinaler og finaler. Da overrasker vi stort, det hadde vært gledelig, men det ikke forventet. I hvilke kategorier kan vi forvente beste resultater da? Jeg tror at det dobbeltkategoriene de vil gjøre det best I. Vi har en god damedøbbel, og vi har også en god herredøbbel. Så de har muligheter til å spille seg fram til kvartfinaler og kanskje også semifinaler. Vi mangler alltid noen helt I toppen her, I hvert fall på singlesiden. Hvordan stået med norsk badminton? Og vi har veldig mange lovende badmintonspillere, og vi har også en meget lovende par av badmintonspiller, Helle Sofie Sager, som nå nettopp ble europamester både I damesingel og damedøbbel. Så det gror godt I norsk badminton, men som I alle andre idretter, så tar det mange år før vi når opp og kan prestere gode resultater I en så bra turnering som vi har her I Sandefjord. Det var litt tanker det fra Espen Larsen, og fra Espen så går vi over til herrer single. Og dette kampen mellom Peter Rønn Stenseth og Arturo Hernandez. Og som vi ser da, så det Peter Rønn Stenseth som leder 1-0 I set. Og vi helt på slutten av set 2 her, Magnus, og det faktisk Arturo Hernandez som har en ørliten føring her nå. En vanvittig ballveksling her nå. Det jo en skikkelig kniv på strupen til Peter her. Så får vi se hvordan dette går da. Ja, så langt I konkurransen så det dessverre ikke så mange nordmenn som har imponert, men her så reduserer Peter Rønn Stenseth da til 19-20 og kniper da inn på Arturo her, som fortsatt da I føringen da I set nummer 2. Arturo Hernandez jo en mye bedre ranket spiller enn Peter da. Så det jo en liten skalp her hvis Peter klarer å snu om dette her og ta dette andre settet. Ja, har imponert da I første settet der Peter Rønn Stenseth som vinner komfortabelt 21-14 da. Og nå utligning her 20-20. Imponerende det her nå. Vi altså inne I første runde da, I hovedturneringen da. Det jo greit å nevne. Ja, nå det vel slik da at det går til 22 da. Hvis Peter Stenseth skulle vinne dette her nå, så må han ta to poeng til. Han må vinne med to. Peter Rønn Stenseth fikk en fantastisk atmosfære også rundt denne kampen her. Med en del skoleelever da, som kom og lagde skikkelig show I hallen. Ja, nå ser vi han tar og går til 21-20 nå, Stenseth. Det betyr nå at han har en matchball. Han har jo hele skoleklassen da, med seg. Det klart at han tar med seg det og tjener jo på det selvfølgelig.
Og bli heiet frem, det alltid positivt i konkurranser. En flott opplevelse også for disse unge, unge barna som fikk se en skikkelig, skikkelig fight her da med en nordmann i bildet. Ja, ganske fascinerende denne idretten her. Det altså verdens raskeste ballsport. Tenk litt på det. Denne ballen, den fyker fort ut av rekkerten. Ja, litt av en fight vi ser mellom meksikaneren og nordmannen her. Ja, det imponerende. Han forsvarer seg godt der, Peter Rønn Stenseth. Ja, det bare å ta seg hatten da for Peter Rønn Stenseth, som på imponerende vis tar seg til runde to. Et sterkt resultat for Peter Rønn Stenseth det. Tar altså skalpen da på Arturo Hernandez. Peter, en fantastisk kamp her i første runde. Fortell litt om hvordan du opplevde dette her. Nei, det var moro. For mer å spille på et høyt tempo og god kvalitet i alle slagene generelt. Veldig god stemning i hallen, så det var fint å følge publikum i ryggen. Så det var en god kamp. Hva betyr det å komme videre her da? Nei, det stort. Altså, det jo på hjemmebane, så det ekstra kult å komme videre gjennom å spille i Norge. Det første gang, altså. Tappte i første runde i fjor, så det moro å komme videre i år. Du møter jo bedre sidede spillere her, så ja. Hvor tøff er konkurransen her egentlig? Nei, den beintøff. Den beinhard, altså. Ja, jeg kommer jo egentlig spille i kvaliken, men blir rykket inn i hovedturneringen, så da møter jeg folk som ligger kanskje 200 plasser for meg på verdensrankingen hele tiden. Så det tøft, men det bare å bite fra seg og spille det man kan. For de som kanskje ikke kjenner spillet helt, da, altså, hva den store forskjellen da? På deg og de som kanskje da ligger 200 plasser foran deg på rankingen? Nei, det går mye på kvalitet i bunn og grunn. At de får mer å holde kvaliteten på alle slag i en hel kamp. Da. At hvis jeg spiller en time, så klarer jeg å holde kvaliteten i en hel time. Mens jeg da i visse perioder faller litt ut. Så det er noe jeg må jobbe med. Hvor langt har du forhåpninger å kunne komme her da? Nei, jeg har håp om å kunne komme til kvartfinalen. I neste runde så sto jeg til andre siden fra Sverige. Meget god spiller, men jeg håper at jeg kan slå han. Altså jeg vet at hvis jeg spiller på mitt høyeste nivå, så kan jeg fint slå han. Det blir spennende. Får lykke til. Takk skal du ha. Ja, morsomt å se at det gror i norsk badminton, men han fikk det tøft i neste runde. Ja, han møtte Jakob Nilsson her som er, eller som var andre sidet i turneringen da. Svensken gjorde kort prosess han med Peter Rønn Stenseth da, som måtte få hodet ut i andre runde. Vi fortsetter med damene, og dette er jentesingel, eller kvinnersingel. Emilie Hamang møter Kristin Kuba fra Estland, og det er Kristin Kuba som har tatt føringen og har tilsynelatende kontroll på denne matchen her. Leder 1-0 i set, og leder nå i øyeblikket da 17-12 i set nummer to. Emilie, den det var knyttet størst forventninger til av de norske jentene, men ja, fikk det litt tungt her mot Kristin Kuba da, som var tredje sidet av disse jentene som spilte i Norwegian International. Ja, en redusering der for Emilie. Står altså 18-13, og det er første mann til, eller første kvinne, sånn sett, til 21 poeng. Så Kristin nærmer seg en aldri så liten matchball. Ja, der går hun opp til 19-13 nå. Så nå er det bare to poeng til da for Kristin. Så tar hun denne matchen i så fall. Historisk sett så har jo de norske spillerne fått det tøft her i Norwegian International. Det er kun Marius Myhre da, som gikk faktisk helt til topps i singleturneringen for herrer tilbake i 2015. Ja, det er, men det er uansett godt å se at det gror godt i norsk badminton. Arrangement som dette her er viktig selvfølgelig. Men der ser vi at Kristin Kuba tar seieren her og vinner 2-0. Kun Stine Andersen som tok seg til hovedturneringen i Norwegian International. De andre jentene altså ut i kvalifiseringsspillet. Vi tar en liten tur utenfor banen og blir bedre kjent med en av de nye unge lederne, Tobias Krømke.
Tobias, du har vært i aksjon her i dag, men du også leder av Sandefjord Badminton Cup. Hvorfor det? Nei, altså det her virket spennende, og så var det en tidligere leder måtte gå av på grunn av barn har sluttet å spille badminton, rett og slett. Og da trakk det i andre tråder, som gjorde at han ikke hadde tid noe mer. Og da ble den ledig, og så ble jeg spurt. Og da tenkte jeg det kunne være en spennende utfordring. Og derfor da valgte jeg å si ja til det da. Ja, men hva får en ung spiller til å prioritere å gå den veien også i tillegg til å spille? Nei, det er på en måte litt det samme som jeg studerer. Jeg går idrett, ernæring og helse i Horten. Og da tenkte jeg at det var en fin mulighet til å få erfaring og læring, i tillegg til at det er rettet da, mot studiet jeg går. Da. En stor turnering her på hjemmebane i Sandefjord, hva betyr det for klubben? Nei, det er veldig bra. Det er gøy at det kommer så mange spillere, og på så bra nivå, ikke minst. Så det er veldig artig å se da, for de unge spillerne i klubben også, og se hvilket nivå som er rundt omkring. Da. Dine egne ambisjoner da, det er høyt nivå her. Ja, det er veldig høyt nivå. Så målet er egentlig bare å spille og så kjenne på det, ha det gøy. Og se om jeg klarer å vinne en kamp eller to. Ja, det ble exit i kvalifiseringen for Tobias Grønke. Her spilte sammen med islandske jente da, i mixed double. Ja, fra Tobias Grønke så går vi over til herre double. Og det er Bøgebjerg og Jæger fra Danmark som møter Jørgensen og Mork. Og som vi ser så er det danskene som har tatt første stikk, leder 1-0 i første, eller etter første set. Og de leder også 17-11, slik det står nå da, nå 18-12 i set nummer 2. Sturla Flåten Jørgensen og Carl Christian Mork har virkelig en jobb foran seg her. Spilte jo bra i første set og har et tett første set, men ja, har fått verre i dette andre. Ja, det er danskene som har kontroll på dette her, ser vi. Og det er bra vekslinger, men går nå til 19-12 da. Og har bare to poeng, eller er to poeng unna matchball. Det er jo viktig konkurranse dette her for de norske. De får en matching de ellers ikke får da, i andre turneringer i Norge. Så det er klart spesielt gøy det å kunne matche seg skikkelig da, på hjemmebane. Ja, det er et viktig arrangement for Norges badmintonforbund. Det er ikke noe tvil om det. Og de er jo glad for at de har dette arrangementet hvert eneste, eller hatt det nå hvert år. Og dette er veldig bra for rekruttering, det er bra for å teste seg mot de bedre uten at man må reise langt ut i verden. Så dette er veldig positivt sett med norske øyne. Bøgebjerg og Jæger spiller seg til matchball her. Ja, og der er en liten redusering i hvert fall, så det er fortsatt match for de norske gutta. De har en tøff oppgave foran seg. Ja, vi så jo hvordan Peter Rønn Stenseth her tidligere kjempet seg fra en litt ugunstig posisjon og tok det settet som avgjorde den kampen. Men ja, litt tøffere for Jørgensen og Mork, og der er det over og ut for duoen. Sturla, det var kanskje ikke helt slik dere hadde sett for dere Norwegian International. Nei, det var vel ikke det. Det var nærme, men det rakk ikke helt denne gangen. Hva var det som skjedde? Det virket som dere ble hengende litt etter hele veien. Ja, jeg synes egentlig vi hadde mange gode, hva skal jeg si, gode slag, gode muligheter, men vi utnyttet det ikke helt. Vi hadde posisjoner, og så var vi bare litt for passiv i dag, dessverre. Så ja. Hvor surt er det å ikke ta steget videre da? Nei, jeg kjenner det, men vi visste jo at de var gode, så det er ikke det at det er, ja, det er surt. Men skulle gjerne ha spilt i morgen også, ja. Hvor mye betyr denne konkurransen her på hjemmebane egentlig da for dere? Nei, det er kjekt. Det betyr mye. Det er den eneste vi har som er på dette nivået, eneste internasjonale, så det er nok noe som hadde gjort det ekstra viktig å kunne ha spilt i morgen, men
får komme sterkere tilbake neste år da. Definitivt. Det er målet. Det må vi jobbe for. Vi skal fortsette programmet med kvinner dubbel. Men før den tid så skal vi bli litt grann bedre kjent med Antidoping Norges historie. Når en oppdager dop blant norske idrettsutøvere, så er det ikke noe særlig hyggelig. Slike saker er selvfølgelig ikke helt enkelt. Man så at de som skulle stå for kontroll og påtalefunksjonen burde være uavhengig av idrettsforbundet og også kulturdepartementet, og da fant begge det formålstjenlig å etablere en egen stiftelse. Hvis man fant at noen var dopa, så var det jo viktig at den som skulle sørge for at dette kom fram, ikke var så knytt opp til idretten at den kanskje ikke ville avdekke det. Som kulturminister har du også ansvar for idretten, og dermed også antidopingarbeid innenfor idretten. Så vi opprettet Antidoping Norge, og de som er eiere er jo da halvparten Kulturdepartementet og halvparten Norges idrettsforbund. Da får du et organ som kan behandle disse sakene som ikke er knytt for sterkt opp, enten til det ene eller andre. Vi begynte med å etablere blodprofiler. Det var nok det første store faglige prosjektet. Og det har bidratt til etterpå at det har vært veldig viktig. At vi får jobbe med de som driver med doping utenfor den organiserte idretten. Vi får midler direkte til oss fra myndighetene for å jobbe med den delen av dopingproblematikken. Forebygging er kjempeviktig, og vi er glad for at de får lov til å gjøre det. En annen seier som vi fikk ha var at det ble forbudt å bruke dop. Altså før var det forbudt å kjøpe og selge og alt dette andre, men bruke var liksom ikke helt forbudt. Når du fikk det forbudet, så har du et mye sterkere virkemiddel både til å kjempe imot og rett og slett til å kriminalisere bruken av det. Og da har vi helt andre virkemidler for å klare å slå ned på bruk av dop. Vi har fått en portefølje til å bidra til god folkehelse blant ungdom og at trening skal være sunt og helsefremmende og ikke ødeleggende med bruk av dopingmidler. Fra kontorlokalene på Ullevål og Antidoping Norge så fortsetter vi som sagt med kvinne dubbel, og det er kampen mellom Jørgensen og Syversen fra Norge og Berga Lentsjevika fra Latvia vi tar for oss. Og det er faktisk Jørgensen og Syversen som har tatt føringen og vant 21-16 i første set. Nå står det 15-6 i set nummer to. Ja, det er altså Solvår Flåten Jørgensen, søster til Sondre som spilte herredøbbelen her tidligere. Og Natalie Syversen da, de to jentene som står og forsvarer Norges ære da i denne kvinnedøbbelkonkurransen. Det var, ja, denne duoen var tredjesidig før Norwegian International. Ja, vi ser de har ganske god kontroll på denne matchen her. Fine ballvekslinger er det, og går nå til 17-6. Og det er mye som skal til da, for at de skal tape denne matchen her, denne norske duoen. Og det går altså til 21 poeng, så det er 4 poeng fra seier, og nå ytterligere stikker de fra da, med å gå til 18-6. Ja, de norske spillerne som er med her i Norwegian International, de er jo ganske unge, og vi har, ja, Norge har også flere unge juniorspillere som er veldig på gang, og de var akkurat i VM i Kanada, hvor det var VM for lag, så de beste juniorene da var jo ikke med her i Norwegian International da de spilte VM i stedet for. Ja, nå ser vi at de får inn et par kjappe poeng her, Jørgensen og Syversen. Nå har de altså matchball her nå, og det er de norske jentene som server, og det er vel et tidsspørsmål før seieren er i boks. En liten redusering der da, mot slutten her for det latviske teamet. Ja, to reduseringer på rad nå. Og der er det over. Det er den norske duoen som stikker av gårde med seieren her og tar seg til neste runde. Solvår, dere tar dere videre til kvartfinale. Fortell litt om hvordan du opplevde kampen. Det var jo en kamp vi hadde tenkt å vinne på forhånd. Første set var vi litt vi var ikke helt med, men vi tok det greit. Og andre sett så var det full fokus og
godt press på vår side. Så det var en grei gjennomføring. Hvilke forhåpninger har dere da for en kvartfinale? Vi møter et veldig sterkt dansk par, så vi må jo gå inn for å vinne selvfølgelig, men det blir tøft. Det kan være såpass ærlig. Ja. Hva betyr denne internasjonale konkurransen på hjemmebane for dere? Det er jo veldig gøy å gjøre det bare på hjemmebane. Og dette er jo disse turneringene vi spiller rundt i Europa, så for oss er det jo nå å begynne å prestere og få resultater som er viktige for oss. Selv om de norske ikke gikk hele veien til finaler, så må vi selvfølgelig vise litt hvordan de gikk i disse finalene. Her er finalene for kvinner double, og det er Danmark-duoen Bøye Steffensen som har tatt føringen mot det estlandske laget Maran Rutel. Danskene leder altså 1-0 her i det vi kommer inn i helt mot slutten da av denne finalen, og her har de altså matchball. De danske jentene de gjorde som de hadde lyst i denne finalen og tok seieren da i Norwegian International sin damedobbelturnering. Vi fortsetter finalekavalkaden og går over til mixed double, og dette er en heldansk match, men det er Eipe og Paulsen som vinner 2-0. Over til herresingelfinalen, hvor danske Messerschmidt, han skulle by seg på den best sidede spilleren i hele denne konkurransen, Penalver fra Spania. Hva vi ser det er Messerschmidt som faktisk tok første set der og leder nå 20-16 i set nummer to, så Messerschmidt har en matchball her, og kanskje kan vi kalle det en ørliten overraskelse da hvis Messerschmidt går seirende ut her. Ja, Penalver er helt oppe på en 85. plass da, men ja, Messerschmidt han er ikke så alt for mange plasser bak og tar en velfortjent seier her. Han er i hvert fall meget fornøyd med egen innsats, og det har han all grunn til. Fra en dansk seierherre i singelfinalen for menn, så går vi over til kvinne, og dette er en helkoreansk finale. Sim Yun-jin møter Kim Ga-yun, og det er en jevn batalje dette her. Hvis Yin vant første, Yun vant andre, og det er Sim Yun-jin som har matchball i dette øyeblikk. Det står altså 20-16 i tredje set. Ja, ganske dominant oppvisning fra disse to sørkoreanerne da, i Norwegian International. Det er godt å se at det er internasjonalt preg over denne konkurransen her. Vi har vært innom det tidligere i sendingen da, at dette er en stor internasjonal sak, og at det er et viktig arrangement sett med norske øyne. Sim Yun-jin, hun går seirende ut. Vi gratulerer. Ja, det var flere sørkoreanere som hevdet seg bra, og i tillegg til disse to jentene så var det en herredøbel som gikk helt til finalen. Ja, og der var det et koreansk lag som møter et dansk lag. Christensen Knudsen fra Danmark, de fikk det tøft da i første set der. Sulgu og Ye, de tok første setet 21-12, og nå har de altså matchball igjen. Og der var seieren et faktum. Koreanerne feier altså danskene av banen. Og det betyr, mine damer og herrer, at vi har kommet til veis ende i dagens program. Vi er tilbake om litt. Neste gang så er det boksing på agendaen. Programmet presenteres av Hardanger Bestikk, Gjensidige, Norsk Tipping og Forsa.